73, så var det 74 på denne siden, så er det 75 der. Ja, da er det 75, og så blir det 75 en god stund til. Antageligvis til morgen. Ja. Heisan, folkens! Velkommen tilbake til Hula. Heisan, så heisan, klappe på gneisan. Jeg har jobbet litt med det diktet her, så denne ble god. Ta det litt med ro. Slukke ingen, nei, ikke to. Det ble, ja. Jeg tar diktet. Når fire lys er tent, ja, se! Da er det nesten gul. Nissen ramler pipa ned og slår seg blå og gul. Og det er jo litt vrient da, med tanke på at pipene vi har i dag, de har fort blitt trange, og peisen skal være på fjernsyn. I hvert fall, jeg har lært meg tennetriks. Og det er sånn her. Tar jeg ett lys der, og så, ja, det fungerer dårlig, men trikset er som trikset blir. Ja, nå fikk jeg ikke helt til trikset. Sånn. Nå skal det se. Da blir det tenning her. Og så tenner jeg litt der. Det var tent. Overtenning, kan du si. Oppsatt. Ja, i hvert fall. Lys og dikt og ikke nys, for det var forrige gang, vet du. Ja. Her sitter jeg med en ananas som skulle vært ananas. Det er ikke, for jeg tåler rett og slett ikke sitrus. Jeg blir sår oppe i ganen. Så jeg har anskaffet kålhue. Fordi, altså, det var jo ikke plass til spikerne i en appelsin heller. Det ble trangt. Jeg prøvde jo ikke, men jeg så for meg det ble trangt. I hvert fall. Her har jeg nedtrilling til revyens premierdato. Nesodrevyen, altså. Og det, da skal vi se, da gjør jeg sånn her, nå holder jeg den opp for dere. Så får du telle veldig fort, eller være god i matte. Det har jeg jo ikke fort gjort. Skal vi se, 1, 2, 3, og 1, og 2, og 3. Nei, ikke mer titting nå. Så, hvor mange dager er det altså til premierdatoen? Hvis du svarer riktig i kommentarfeltet her, litt på skrått, så skal du ha med å vinne pakke som vanlig. Denne her, nå har jeg fått pakka inn. Den er myk. Den lager mye lyd. Og det kan jo være papiret. Det skulle jeg tro. Men det kan jo være det som er inni også. Det vet jeg ikke. Så det blir jo spennende. Enda mer overraskelser. Så sånn er det med pakke i hvert fall. Så var det den der. Og det var dager til. Ja, så var det den der, og så var det den der. Så ja, sånn er det, vet du. Jeg skulle minne dere på at det er konsert i dag på Skoklefall kapell, eller kirke, eller klubb, om du vil. Ja, for der skal altså revyen ha, de skal ha der konsert der, skal vi se hva det begynner, åpner dørene klokka 6. Klokka 7 begynner de å synge. For dere som skal til byen, er det klokka 8 Nesoddbåten begynner å gynge. Ja, nok tøys. Kom på konserten, det tror jeg blir ordentlig. Jeg skal ned dit, så jeg har litt trært med tid. Så har det blitt litt småkjølig her, så jeg skal ta meg et lite bad. Jeg har hørt det har blitt ordentlig med temperatur i Bunnefjorden. Under det der tynne, harde laget. Skal det være greit å bade. Så jeg får bare hive meg rundt. Og du får hive deg litt rundt. Stakkars pinsvin, men jeg får bare finne håndklær og sånn, jeg. Så, så ses vi håpentligvis. Etterpå, om det blir noen timer eller noen minutter eller et eller annet sånt. Snakk så på gjensyn, og ja, det blir jo fort da.